Eugene Schoulgin, forfatter, ja. Pennaktivist, ytringsfrihetsaktivist, ja, det kan man si. Og arkeolog. Ja, det med arkeologien, det noe som ligger langt tilbake I tiden. Det sluttet jeg med. Jeg overførte gravingen til fatterskapet. Men det kom til nytte senere, og det kan vi komme tilbake til. Men så du også sønn. Ja, det de fleste av oss. men du har altså da hadde en far som du nå jobber med. Ja. Hvis vi skal si litt om hva du nå skriver på. Ja, altså jeg har jo ved siden av mitt eget forfatterskap så har jeg I mange år skrevet på en biografi. Det en kunstbok som jeg vil få ferdig, en ordentlig, altså grundig, med først og fremst selvfølgelig med reproduksjonen av hans ting. Og så tenkte jeg at jeg skriver hans livshistorie. Mm. Og så får kunsthistorikere ta seg av bedømningen av hans kunst. Men alt ettersom årene av det på gikk, det gjorde bokstavlig talt dessverre, så kom jeg frem til at jeg jo jeg som kjenner hans kunst best. Og jeg har jo endeløse antall samtaler med ham om hans kunst, fra jeg var gutt faktisk, og helt han døde I 81. Og så han har på en måte fortalt meg om hva han søkte, hva som var motivene hans, både rent objektivt, og det han ville med sin maleri. Og hvilke vansker han hadde med dem, og hvordan han forsøkte å løse dette. Og til slutt så det blitt slik at det ble en slags symbiose mellom oss, I den forstand at de vanskene og de målene jeg har satt med som forfatter veldig påvirket av det kunstsyn som han hadde. Og min kunstsyn mener ikke bare billig kunst, men også musikk og litteratur. Hvordan vil du beskrive det kunstsynet som dere da fikk felles? Jeg tror det ligger veldig mye I selve det komplekse samspillet mellom egoets opplevelse og det objektive resultatet. Altså, han var aldri interessert I å profilere seg selv. Men derimot så var han enormt interessert I hvordan et maleri var bygget opp. Og han gikk helt tilbake til de gamle egypterne. Han var veldig opptatt av Quattrocento I Italien, altså høymiddelalderen og tidlig ungrenessansens kunstnere I Italia. Og han førte det videre via Goya, via Rembrandt selvfølgelig, til Cézanne. Og selv kom han jo til Vesten fra Russland under revolusjonen 1917. Og jeg ser jo veldig tydelige spor I hans kunst, hans røtter I det russiske maleriet. Og samtidig som han jo var en utpreget europeer, utpreget fransmann, kan man si. Han var frankofil, la oss bare innrømme med det. Og han levde jo I nesten 20 år I Paris. Og hele denne synet på kunst og helhet, kan man si, som en slags undersøkelse. Og at selve gleden I selve undersøkelsen viktigere enn publikum også. Men så hadde han nå, vi har jo et av bildene hans bak her. Ja. Og det deg og lillesøster. Det stemmer, ja. Han malte mye det nære. Du sier at han reiste rundt. Han var en bestående sted. En ekke av kunsthistorikeren har sagt at han hadde en emigrant. Syke, eller en emigranttenkning og innstilling til verden. Ja. Han var fremmed. Det tror jeg absolutt man kan si, og det fikk han faktisk med seg allerede fra en sped barndom. For min farfar var marinbiolog. Han var en fremstående marinbiolog faktisk. Men han var nødt til å forlate Russland med jevne mellomrom på grunn av sine politiske meninger. Han var en menshevik.
Men ikke noen ortodox menshevik, men han, det var der han hørte hjemme. Og han måtte med jevne mellomrom forlate Russland av politiske grunner, og da var han professor i Napoli, i München. Han var mye i Bohuslän. Mm-hmm. I Bohuslän? Han, ja, og han arbeidet med Nansen i Bergen. Mm-hmm. Så han var... Så at min fars barndom var en reise. Men når han... Da han malte, ja. Så utforsket han veldig mye det nære. Ja. Og de aller nærmeste. Ja. Det mange portretter av deg og broren din. Og søstra di, mor di, tanten din. Det stemmer. Så dette med denne veldig nærmest verdensmannsinnstillingen og dette hjemløse, og så har du da den utforskningen av det helt nære og det hjemlige. Men i en sånn formell kunstnerisk utforskning, hvordan ser du det i ditt forfatterskap? Altså, for det første så tror jeg at som forfatter er jeg visuell. Altså, jeg må se det jeg skriver. Og når jeg sier jeg må se det, er det ikke det at jeg må se situasjonene i detaljer. Men mine ideer er, og når jeg skriver så vet jeg at selv om jeg ikke vil det, så blir det automatisk slik etter en kort stund at det blir veldig billedfiksert, om du så vil. Og det henger selvfølgelig sammen med min egen oppvekst, det tror jeg. Og denne eksplosive gleden som min far var et eksempel på, hans glede over det han så. Farger, lys, lyder, og også i litteraturen, liksom, at han fikk disse opplevelsene. Så han var, det var veldig sterkt, og det tror jeg i mine beste stunder at jeg har arbeidet litt av. Mm. Og så har du dette med reiser og verden, og der jeg så lista og begynte å gå inn i tematikken i forfatterskapet ditt. Du debuterte i 1970, og den siste boka kom faktisk nå bare for 5 år siden. Ja. Så skriver du om ting som skjer, altså erfaringer i andre land. Ja. Altså det er men det er alltid en emigrant som kommer. Ja. Er det riktig? Det stemmer. Det er ikke noe programmessig at jeg gjør det. Det er blitt slik bare. Det er naturlig. Jeg skriver fra Norge også, det er ikke det. Men for meg så er... Jeg tror... Jeg kjenner selv at... Jeg kjenner meg nesten hjemme overalt. Det gjør jeg egentlig ikke, for det er mange steder som jeg ikke trives i. Men jeg har jo bodd 80 år i Istanbul, for eksempel. Jeg har reist mye i Afghanistan. Jeg har vært, som jeg nevnte tidligere, her også i Iran. Jeg har bodd mye i Frankrike, Russland, Moskva. Så at alle disse reisene og alle disse oppholdene i utlandet, det er klart det har påvirket også forfatterskapen. Og særlig Italia. Og særlig Italia. Altså fra debutboka, ja, som heter Kaninbudene, så er det en gutt i Italia og en ung mann som vender tilbake til Italia. Hva er det med den Italia-erfaringen som slår? For den slår også veldig sterkt inn i den trilogien som heter Federico. Trilogien, som kommer senere. Ja, altså du kan si det at rent spontant vil jeg si det at det kommer av at jeg er forferdelig glad i italienere og Italia. Jeg synes italienere har en fantasi, en livlighet i sitt intellekt. Deres måte å se tilværelsen på minner kanskje litt i en viss grad om den franske, men den har ikke den franske akademiske preget. Intellektuelle preget, den er livsbejakende og grenseløs. Og jeg pleier alltid å si at italienerne er det mest begavete folk i verden. Om du ser til alle oppdagelser som er gjort opp gjennom historien, så jeg lover deg at sikkert 35% er italienere som står for. Det er til og med begavete banditter og skurker enn de fleste andre. Og best... Så det er underholdning, altså Italia er en førsteklasses underholdning.
Det er ingen sted jeg har opplevd så mye morsomt og hatt så mange fantastiske opplevelser med italienere og konfrontert med italienere. Og du kom dit første gang i 48, det riktig? Ja, det stemmer. Da var du 7 år. Da var jeg 7 år. Og det hadde jo selvfølgelig en helt annen, veldig sterk innflytelse på meg senere, fordi at det jeg opplevde der, det var ruiner, og det var invalide mennesker, det var nød og fattigdom, og for en person som kom fra Norge, som jo faktisk under krigen var relativt sett beskyttet, så ble jeg kastet rett inn i krigens gru, som liten gutt. Og der har jeg minnesbilder som sitter veldig, veldig stert. Så når du da, etter denne perioden som arkeolog, som vi skal komme tilbake til, som sagt, så når du da debuterer, så er det den Firenze som du kommer til i 48, som ja. Blir rammen rundt den første romanen din. Ja. Kan du si litt om debuten? For du hadde da studert klassisk arkeologi, og konsentrert deg om etrusken og den menoiske kulturen og arbeid på Stockholms stadsmuseum. Ja, det var veldig kort. Det var veldig kort, for det museet fikk veldig, veldig økonomiske vansker om å si opp de nye og sånt. Men så skjer det da, du skriver skjønnlitteratur allerede da? Ja, jeg har skrevet helt siden jeg har skrevet dagbøker som liten gutt, og jeg har alltid vært veldig opptatt av litteratur. Det kommer også selvfølgelig dels fra påvirkning fra min far, som leste og leste og leste, og jeg gjorde det samme. Og jeg tror jeg var 14 år da jeg begynte å lese Dostojevskij og så videre, og dette høres jo litt sånn skrytende ut, men jeg skjønte selvfølgelig ikke veldig mye av det. Men du var jo halvt russisk. Ja, men russisk litteratur, Nei, men altså, hvordan jeg kom inn på dette med å skrive, det som sagt, jeg hadde veldig respekt for litteraturen, jeg hadde veldig respekt, det å være forfatter var liksom opphøyet nærmest i mine øyne da jeg var ut. Og da jeg var ung så begynte jeg å skrive noveller, men jeg hadde definitivt ikke turt å skrive og vise det til noen sånt. Men min beste venn gjennom et langt liv har vært Stein Winge, og jeg var ute hos ham på Nesoddninga, og da hadde jeg med meg en novelle jeg hadde skrevet, som jeg leste høyt fra. Og så glemte jeg denne vellen hjemme hos ham, og dro hjem. Og etter hvert så dro vi også til Røros, da vi har en hytte, og der jeg er veldig mye, og skriver veldig mye. Og det var sommerferie, ikke sant, og så videre, og jeg glemte alt sammen. Og så plutselig får jeg et brev fra Kappen, der den daværende forlagsdirektøren Henrik Roth skriver at han gjerne ville ha et møte med meg, og jeg skjønte ikke bare, jeg skjønte hvor jeg verden ville ha meg. Han var jo en sånn flyktinngytende person i Norge. Jo, det var han selvfølgelig, men det visste jo ikke jeg da. Det som hadde skjedd var at Stein hadde vist denne novellen til Odd Eidem, som var en god venn av Groth, så han hadde tatt meg selv en novellen til, men dette visste jo ikke jeg. Så jeg dukket opp på hans kontor, altså Groths kontor, og da sitter han der da, i sin grå dress og sin tversoversløyfe og sine unnfattede briller på nesen, og så, som du sier, relativt flykningende ut. Og så jeg at han hadde mitt manuskript på skrivebordet, han lå med hånd og satte med hånd på. Og så sier han disse for meg uforglemmelige ord, han sier: «Unge mann, jeg kan se her at de ikke er fullstendig blottet for talent.» Ja. Og dette var begynnelsen på min litterære karriere. Jeg var ikke fullstendig blottet på talent. Og så ga han meg et tilbud. Han sa at du får 7000 kroner i forskudd om du skriver en roman. Jeg vil ikke ha noen noveller, jeg vil ha en roman. Og den skal være ferdig til neste år. Og her får du 7000 kroner som et forskudd på royalty. Blir det en roman, så trekker vi det av. Blir det ingen roman, så glemmer vi hele summen. Jeg satser på dette her. Det er en vild satsing. Du, det er en drøm for en verdensbygd. Det var jo en relativt, ja. Og med hele hans apparasjon gjorde jo at det føltes som et imperativ. Her er det bare å sette seg og skrive. Men samtidig så var det jo, må det jo ha boostet selvtilliten din ørn litt grann, da, at en sånn mann trodde på deg.
til den milde grad. Og da boken kom, jeg fikk ganske god kritikk, så jeg gikk jo opp til min arkeologiprofessor i Stockholm og fortalte at nå hadde jeg gitt arkeologien på båten. Mm. Men nå, fra med nå, så var det forfatter jeg var. Og da reiste han seg fra skrivebord og ga meg en stor klem. Og så sa han, Eugene, dette en av de lykkeligste dagene I mitt liv. Jeg var nemlig helt sikker på at jeg skulle bli en elendig arkeolog, for du har alt for mye fantasi. Men du har noen ting du tror på. Og det tenker jeg på da du meldde deg inn I Svenske Penn. Ja. I 1992 var det vel? Mm. Visste du da hvor I all verden det skulle føre deg? Nei, det gjorde jeg ikke. Og jeg må innrømme, altså jeg hadde jo fått tilbud om å bli medlem av Norsk Penn mange år tidligere. Men da mente jeg det at Norsk Penn var en forening for tidligvis beundring av folk som egentlig ville sitte og diskutere ting over en glass konjak. Mm-hmm. Jeg synes ikke det var noe, jeg synes ikke det var noe å trakte etter det helt tatt. Men I Sverige var det veldig forskjellig. Der var man veldig opptatt av ytringsfrihet og menneskerettigheter. Og det tiltrekket meg, for jeg hadde jo sett hvordan mennesker ble undertrykket for sine meninger I andre land. Mm. Og så ble jeg veldig fort Svensk Pens representant I det som heter Writers in Prison Committee. Og som en følge av det så ble jeg hanket inn av Thorvald Steen, da han var ordfører I Forfatterforeningen. Mm. For da fylte jo foreningen, hadde et jubileum. Ja, I 1993 var det 100 år, da ja. Var det 100 år siden Arne Garborg og ja. Kompani etablerte Forfatterforeningen. Og da fikk de en stor pengegave av det norske kulturdepartementet. Og de pengene fant først og fremst Thorvald ut at det skulle brukes til å starte et seminar I en eller annen by for ytringsfrihet. Og da meldte Stavanger seg på, og slik kom disse kapittelseminarene til stand. Og I samband med det så hadde vi invitert 7 forfattere fra 7 forskjellige land, som alle hadde det til felles at de satt I fengsel. De satt I fengsel, de satt I fengsel. Da, de fikk en demonstrasjon. Ja. Mm. Og det var selvfølgelig en demonstrasjon. To av dem slapp ut. Den ene var Taslima Nasrin fra Bangladesh, som kom til Stavanger. Den andre var en usbekisk forfatter som jeg glemte navnet på. Han ankom Stavanger og forsvant, og dukket opp da han skulle dra igjen. Og da hadde han på flyet ned fra Oslo, så hadde han truffet en dame, så han var hyggelig å være sammen med henne enn med oss. Men de 5 som ikke kom, da bestemte vi at vi drar dit og besøker dem. Så vi dannet forskjellige grupper, og jeg havnet I gruppe sammen med Vigdis Hjort og Thorvald, og Kjersti Ekman blant annet. Var hun da representant for Svenska Akademien? Ja. Og flere var, vi var en gjeng, og vi dro da til... Alf Skjeseth fra Norsk Journalistlag, tror jeg var med også. Alf Skjeseth var med. Og så dro vi til Ankara for å besøke forfatteren og sosiologen Ismail Besiktsi, som hadde 104 års fengsel for han. Hva var det som var hans forbrytelse? Han hadde skrevet om kurderne. Var det noe med at han hadde kalt de kurdere og ikke fjelltyrkere ja. Eller noe sånt? Ja. For han hadde gjort store forskningsarbeid på kurderne. Det hadde han. Og han hadde beskrevet kurdernes lidelseshistorie og hvordan de hadde blitt behandlet. Og han var ikke kurder selv, så vidt jeg har skjønt det. Så det hadde ikke noe med en sånn kurdisk reisning å gjøre. Det var rett og slett sosiologisk arbeid han hadde bedrevet. Ja, du vet, på den tiden så var det jo faktisk forbudt ved lov å snakke kurdisk og ha noe med kurdiske organisasjoner å gjøre. Så det forskjellen fra nå til da vel stort sett bare antallet mennesker som puttes I fengsel, men hele innstillingen til de kurdiske spørsmålene, den den samme, den har vært den samme hele tiden. Men han hadde altså da blitt arrestert, og dere bestemmer dere for å reise ned dit. Ja. Og Tyrkia, nå har de jo arrestert veldig, veldig mange de seneste dagene. Ja. Det jo et land der man plutselig forsvinner på gaten. Altså folk, det jo ikke noe ufarlig land å reise til.
Hvordan ble denne reisen forberedt? Jo, altså det var, nei, ja, det er litt overdrevet, for det var ikke okay. farlig reise til Tyrkia. Det er ikke farlig reise til Tyrkia i dag heller, om man da ikke legger seg ut med myndighetene, kan du si, og kommer med uttalelser og sånt. Men nei, altså vi besøkte ham i fengsel, vi satt der en hel dag og snakket med ham i hans celle. Det var veldig, veldig primitivt. Og han var en mild mann, og på slutten av denne lange samværet så spurte Kjersti Ekman ham om hvordan det føltes for ham å vite at han skulle sitte med største sannsynlighet resten av sin liv i fengsel. Og så svarte han, så lenge det finnes mennesker som dere som ikke glemmer meg, så er ikke mitt liv forgjeves. Og det gjorde så voldsomt inntrykk på meg. Da jeg gikk ut fra det fengselet, så var jeg så fylt med raseri over at man kunne behandle mennesker på den måten, at jeg tenkte at jeg kan ikke fortsette å leve som før. Jeg må gjøre noe. Og det kan du si, det var det som trigget meg. Så alt jeg har gjort i PEN efter det, har sitt utspring i den opplevelsen. Det tror jeg klart man kan si. Så vi snakker om en sjelsettende opplevelse. Det som blir fortalt av noen av dine du veste sammen, det var at før dette så var du en litt sånn stille fyr. Det var ikke noe sånn at du skulle bli en sånn heftig ytringsfrihetsaktivist i en litt stille mann, ble det sagt, veldig belest, gode kulturkunnskaper. Du har jo strålende, og hadde da strålende språkkunnskaper, altså veldig nyttig på en sånn reise, men ikke noe sånn, så vidt jeg skjønner. Nei, jeg har aldri vært noen rabulist. Som skulle peke på at du liksom skulle senere fortsette med dette her. Så her skjer det en forandring, eller er du enig i den beskrivelsen? Jeg tror nok at de har nok ikke kjent, heldigvis ikke kjent meg ordentlig. Det kan være like greit. Ja. Nei, altså, jeg var jo, i 70-årene da, så var jeg jo relativt... Jeg hadde et svært problematisk forhold til AKP-ML, og det henger sammen med at jeg selv opplevde meg fremdeles som venstre-radikal. Jeg tilhørte SF, jeg har en stor forståelse for, jeg har faktisk en stor forståelse for kommunismen, den idealistiske kommunismen fremdeles, men det jeg ikke klarte, det var det dogmatiske, og det var det absolutistiske og det antidemokratiske siden hos dem. Og beundringen for diktatorer, Pol Pot, Mao og så videre, hadde jeg null forståelse for. Slik at jeg havnet stadig i krangel med dem. Og jeg opplevde slik at profilringen som det den gangen var ikke bare autoritær, men de var diktatoriske i sin... Folk var rett og slett redde for dem, og redde for dem. Til og med avisredaktører var redde for dem. Og det gjaldt å følge reglene. Og da kan du si kanskje at et resultat etter dette var at jeg etter hvert ble taus. Og jeg husker da jeg kom inn i forfatterforeningen, så hadde jeg en samtale med den daværende formannen, Eva Hasslund. Som sa at yes, vi setter vår lit til deg, Eugene, du er en av de få som da ikke tilhører gjengen. Så at du er da blir en slags fyrtårn, og da tenkte jeg, å nei. Gud bevares. Ja, nettopp. Men i hvert fall, du var vaksinert mot sånn diktatorisk type. Ja. Og dette da, at du ser at det er forfattere, altså folk sine ytringer, blir arrestert, og så voldsomt som i Tyrkia, det... Men du går da, jeg vet ikke om man kan si at du går all in, men du går i hvert fall veldig energisk inn i PEN-arbeidet da fra 1990-årene av. Ja, og det har også en helt konkret årsak. Jeg opplevde nemlig at arbeidet for ytringsfrihet i PEN var veldig mye skrivebordarbeid. De skrev brev til forfatterne i fengselet, de skrev brev til myndigheter, og så videre, så videre. Men jeg synes ikke det var nok. Nei. Jeg sa det at man må inn i fengselet og treffe disse menneskene, som jeg hadde truffet i Ismail Besikci,
jeg tror at den støtten det gir for disse menneskene å fysisk vite at det finnes mennesker som slåss for det, uvurderlig viktig. Og da må vi heller ikke glemme slektinger, de som sitter i fengsel. De blir veldig ofte glemt. Koner, barn, foreldre, som ofte har det økonomisk skrekkelig vanskelig når forsørgeren havner i bakgrunnen og slå. Men som også behøver vår støtte. Så jeg begynte å initiere forskjellige delegasjonsreiser til forskjellige land der jeg traff fengsel, vi kom inn i fengsel. Hvordan valgte du ut, eller hvordan valgte dere ut de som da skulle besøkes? Ja, det var en ganske lang prosess, og det kom selvfølgelig av de mest oppsiktsvekkende, urettferdige dommene, og også, det må jeg ikke stikke under stol med, at det var veldig mange som havnet under radaren på grunn av at de ikke gjorde noe av seg. De hadde ingen navn da de ble fengslet, og alle disse som vi da, vi glemte dem ikke, men vi konsentrerte oss om de som var mest dramatisk, kan du si. For de ga også mest tilbake i form av avisartikler og sånn. Så, og da var det noen som pekte seg ut, og som vi da, og visse land da, som var spesielt ille. Og hvilke land var det? Ja, det var i Tyskland da, selvfølgelig, og det var, den gangen var det Sydkorea, og det var Peru, Jemen, og flere andre land. Men jeg kunne ikke gå over hele Italien, så jeg konsentrerte meg om Tyrkia og Sydkorea og Peru. Det var de tre landene. Og så ble jeg hanket inn av Kari Fugt og Kirsti Blom, som holdt på å arbeide for denne jemenitiske forfatter som nu bor i Stavanger, med regi. Så vi er det litt sammen med dem. Rashid Mansour. Mansour Rashid, ja. Kan du fortelle litt om den reisen? Ja, det var jo veldig spesielt. Det var en stor delegasjon. Den bestod både av flere fra Norge. Det var Anders Heger, det var meg, det var de to damene som jeg nevnte. Som var religionsprofessor. Ja, det var de som ledet det hele. Han har vært der flere år. Og Kirsti Blom som er forfatter. Ja, og som da var i styret i Norsk Forfatterforening. Akkurat. Og så var det islendingen Karlsson, og så var det den formannen i Palestinsk Forfatterforening, Isat Al-Ghazawi, og en mann fra Marokko, en dansk delegat, og jeg representerte den gangen da, for å få liksom bredd i det hele, svensk pen. Og vi besøkte, man satt da i et fengsel i byen Thais, som ligger oppe i fjellene syd for Sanaa. Det var både dramatisk og på alle måter skjelsettende besøk. Han hadde da sittet under de mest forferdelige forhold i dette fengselet. Han var syk, var han ikke det? Det var et fengsel der cellene ikke hadde tak. Okay. Og de var alt for små, så at de som så, når noen så, måtte de andre sitte eller stå. Solen, altså temperaturen på stiger langt over 50 grader om dagen, og ned til minusgrader om natten. Mange av dem bar preg av å bli slått med stokker. Vaktene gikk hun med lange bambustokker. Selv hadde han sittet her i mange år. Han hadde først blitt dømt for mord. Det var jo et fullstendig vanvittig. Han hadde jo skrevet noen smededikt om Salah, som var en diktator da. Og hadde livsvitnistisk fengsel foran seg. Og den gangen vi var der, var ikke hans kone med, men han hadde vært med tidligere. Og ja, i det hele tatt, det var en forferdelig opplevelse. Det gjorde et utslettelig uttrykk på meg, og han selv gjorde et utslettelig uttrykk. Altså, å leve under sånne forhold så lenge, og overleve, bare det er helt ubegripelig at noen mennesker tar det. Men sånn som jeg forstod det den gangen, for da snakket jeg med Karl Fugt, ja. Så var det
väldigt livsnödvändig att få han ut på grund av att han var väldigt syk. Ja, det stämmer. Och han hade ju en sida, men han hade en räcke forskjellige sidor. Ja. Så antagligen grunden till att han fremdeles levde var att disse forskjellige sidor, men de kunde bestämma sig för vem som skulle ta livet av. Så han var ju en väldigt dålig författning, och han var en stående person, han lyste godhet på en måte ut, trots allt detta. Och jag husker jag sa till honom för vi förlot honom, jag sa det att han var klar över att om vi fortsätter att agera till din fördel så risikerar du livet, du kan bli slått igen. Mm. Och då sa han att det blev att jag blev slått igen om man inte lever i detta helvete. Mm. Och vi snackade då med fängelsedirektören som betyder att man skulle skriva hans favoritfang och bla bla bla. Mm. Och så fick vi höra att lika efter att vi hade förlatt fängslet så hade direkt hängt hans bästa vän, en annan medfången, för att demonstrera vad som kunde ske med honom om vi fortsatte med detta. Ja. Men vi fick han ut. Du fick han ut i 1999, va? Ja. Mm. Det var någon år efter att du det var detta. Det var det. Men det var tack vare, i första riket tack vare Kari och Kirsti som gjorde det. Och då blev han den första fribyförfattaren i Norge, ja. Ja. I Stavanger. I Stavanger, ja. Så han bodde där. Han bodde där, bodde, fick ut sin kone, fick sin lille sön, som nu är en vuxen man. Ja. Och jag tror han fick sin, har det ganska bra. Ja. Så då kan man se tillbaka på det. Det kan man. Ja, alltså du vet, alltså tyrkisk rättsväsen är ett kapitel för sig. Ja. Det har ju inte nog med det vi menar med en rättsstat. Tyrkia har inte nog med det vi menar med en rättsstat att göra det helt klart. Det är en, akkurat som Hege sa här förleden, Hege Njut i Protestantan. Tyrkia är ju inte någon rättsstat i vår bemärkelse. Den, alltså, rättsväsen är politiserat fullständigt. Och det har det varit länge för Erdogan. Och det mest sinnssyke, jag skulle kunna fylla en stor tjukk bok med vanvittiga historier som jag varit med på de forskjellige rättssakerna jag varit på. Jag har varit med på langt over 200 rättssaker. Ja, du har det. Och jag husker för en del år siden så hade jeg besök av William Nygaard, och så tänkte jag ta med William på en av disse rättssakerna för att man ska skjønne hvordan det foregår. Och efterpå så sa han, alltså detta är ju fullständigt vanvittigt, detta är ju helt hårdhälsande, jag kunde inte ana att det var så ille, sa han. Nej. Och sa, men William, detta är ju förhört att fortälla dig i flera år nu. Mm. Och så lo han, sa han, ja men du är ju författare, sa han. Du brukar vad du lägger på liksom. Nej, jag tror inte det var möjligt att beskriva detta med dramatiska. Det var uppe i Diyarbakir, alltså vi reste upp till Kurdistan. Ja. Där han, ja, med Rosson skulle stilles för rätten. Ja. Och där huskar jag att vi måste vara uppmärksamma på att vi alltid var omgivet av hemlig politik. Ja, där är det farligare. Mm. Där är det farligare. Men det har många grunder. Du vet att alltså systemet försvarar sig av forskjellige instanser. Mm. Du kan se att selv om det är ille i Istanbul och Ankara så är det ju på långt när så ille som det är borte i öst. Mm. Där har varit pågående en stille upprör i våldelig upprör i så många år liksom. Så där är hela atmosfären är väldigt. Jag husker jag reiste sammen med från ned till Mardin som är en by som ligger ned mot gränsen mot Irak. Mm. För han skulle besöka ursäkningen som bodde där nere, och då på den bilturen ner så tror jag vi stoppade oss som 10-12 gånger. Mm. Mm. Och bara lägga henne på taket med bilen och blev hoppsisterat och så vidare. Och det var ju där i den förbindelsen att dessa 700 blev arresterat någon bara från några dagar sedan. I förbindelse med den konflikten med kurdisk. Ja, nu har de gjort fullständigt avskaffade, och de sitter ju nämligen, alltså det är helt ubegripligt, det sitter ju cirka 70 000 studenter nu i fängelse. 70 000? Ja. Mm. Och det, alltså de arrestationsbörjarna, och jag menar det sitter ju, dels har vi denna person som nu är i väldigt söklyset, Osman Kavala, som är den tyrkiske förvittningsmannen, som har jobbat väldigt starkt för vittningsfrihet i Tyrkiet. Han blir kallt den röde baron av alla oss.
Jo, det kan man, han var väldigt radikal som ja. Som student. Och så plötsligt så arvet han en formue, familjeformue. Det hade han jag tror han hade tänkt att han skulle arva det helt annat. Jag vet inte. Och då hade han ett dilemma då. Han hade plötsligt blivit styrtrik. Ja. Och men han har brukt dessa pengar sina stor till att bygga upp kulturcentret, bibliotek, förlag. Han han har startat ett förlag som bara ger ut litteratur av fanger, politiska fanger. Och han jag vet inte hur många rättssaker jag har varit på hvor han har kommit som observatör och vi har suttit samman och han är en fantastisk fin fyr, etterslett, og hva han ikke har gjort. Og så, takket være det, så har han selvfølgelig blitt en arvefiende til LO. Og fanget. Og fanget, han sitter uten lov og dom i, jeg vet ikke hvor lenge. Men dette arbeidet som du da, altså som du nå forteller om, det ble jo ikke bare gjort fra Norge, du ble jo også involvert i internasjonale PEN. Først ja. Som leder for kommittén for ja, for ja, det var jeg først i noen år, så var jeg leder for PEN International. Fra 2000 var det vel? Ja, fra 2000 til 2004. Ja. Så satt jeg i styret i noen år, og så ble jeg generalsekretær, eller international sekretær, som det heter, for PEN International. Det var jeg det. 2010. Ja. Men da du jobbet internasjonalt, fordi de nasjonale foreningene, altså Norske PEN og PEN i andre land, de har jo noen forfattere som de jobber for, men ja. det store bildet, det tegnes vel da i London ja. I internasjonal PEN. Altså, ja. Hvordan jobber du der? Nei, altså, du vet, jeg jobbet ikke med det daglige arbeidet der. Det hadde andre som gjorde, de som var ansatt. Mm. Jeg jobbet jo pro bono, kan du si, i PEN jeg gjorde det alle år. Så at min oppgave var rett og slett å lede arbeidet og gjøre reiser. Jeg fortsatte å gjøre reiser så mye jeg kunne. Og jeg har fått kjempe mye hjelp av norsk UD. Ja. Og fritt ord har vært inne i bildet. Og Norsk PEN er jo en av de viktigste PEN-sentrene i PEN International uten sammenligning. Ja, bland de tre, kanskje fire senter i verden som er bestemt i. Og de andre, det ja, USA har jo, men de driver veldig mye sitt eget. De er ikke veldig mye innblandet i PEN International, de holder det for seg. Så i England, de er veldig aktive, Tyskland har vært veldig aktive. Og Catalonia, altså okay, Barcelona, har vært veldig aktive. Og norsk PEN, og svensk PEN også faktisk, det har det vært. Men den norske PEN, men du har vært mer hands-on altså, ja. På direkte, og så har man tilgang til penger. Nemlig, det har vært veldig, veldig viktig. Og så, ja, og så har vi må nevne også at det arbeidet vi gjort i Afghanistan, det synes jeg er viktig å få nevnt, for der burde norsk PEN være stolt av det faktisk der. Og det var du og Elisabeth Eide, altså ja. Du kom til Afghanistan første gang i 1972, det var lenge, 20 år før du kom inn i den. Og det var rent sånn tilfeldig, eller? Ja, det var en reise jeg gjorde sammen med en svensk venn av meg. Vi bilte hele veien fra Stockholm til Ravalpindi, det var der vi kom. Og så hadde jeg blitt så interessert i Afghanistan, så jeg dro tilbake til Afghanistan, det var der noen måter. Og dette var før det ble virkelig krig i Afghanistan? Ja. Ja. Hvordan var det da? Det var som å reise i tusen og natt. Det var som å reise i, komme tilbake til 1200-tallet eller noe sånt, ikke sant? Det var altså, varer ble fraktet med kamel, det var karavaner overalt, kutsjene som de het, som var de som fraktet varene. De gikk gjennom Hindukush, det enorme fjellmassivet. Det også en liten detalj som ganske morsom, at i Afghanistan så har de ikke fjell under 4000 meter, har de ikke navn. De har bare et nummer. Det ikke noe brysom. Og vi maser med navnepengene. Det ikke skikkelig fjell. Nei, altså, det sier noe liksom om ja, dimensjonene. Ja. Og så, da jeg var der, så kom jeg tilbake igjen i 76 med min bror og en god venn, Håkan Års. Så efter det var en løftig tur, og så ja, og så var det en pause da, hvor jeg ikke var der under
Men så bestämde du och Elisabeth Eide för att resa dit. Elisabeth Eide var då journalistlärare, alltså första amanuensis på journalistutdanningen. Ja. Författare själv, medlem av författarföreningen. Ja. Och du och hon fant alltså ut att Afghanistan, alltså varför all världen, alltså, var du inte dit? Jo, alltså det var ju i och för sig, alltså Elisabeth har ju en fortid i National Afghanistan-kommitté och har bott länge i Peshawar med sin man och hade mycket kunskap om Afghanistan allerede då. Ja. Och vi träffade varandra, vi hade sett varandra för vi träffade varandra på ett författarföreningsårsmöte och satt vid sidan varandra, vi snackade liksom det hela tiden. Vi satt bara och så kom Torvald bort. Och sa att dere två borde ju ha mye snack om, det är Afghanistan felles, sa han. Och vi snudde oss mot varandra och sa, har du varit i Afghanistan? Ja. Och så begynte det. Och så blev vi enige efter en stund om att vi skulle reise ned och finna ut om det var någon flera författare igen. I Afghanistan, inte alla hade emigrert. Okay. Så vi drog på Lyfa och Fromme stort sett till Kabul. Vi hade en kontakt som vi uppsökte, en kvinnlig poet. Och fortalte vi att vi ville gärna besöka om det var någon författare igen i Kabul. Så sa han, ja, jag ska ringa lite runt. Jag ringer tillbaka på mobilen om någon timme så ska vi se om jag kan få. Så gick det en kort stund så ringde hon och sa att ja, här blir det tid i morgon på Kyber restaurang och träffa 40 författare. Och så begynte det. Och så begynte det. Och idag är ju afghansk pen en av disse som är otroligt imponerande. Ja, för du fick de etablerade då afghansk pen. Ja. Ja. På detta möte eller vad det ligger. Det startade ett stort sätt då. Det startade ett stort sätt då och vi var ju bara varit facilitatorer för dem. Det är de som har gjort hela jobben. Och det har varit väldigt viktigt för oss. Du gjorde lite mer. Alltså du lagt en antologi. Jo, det var senare. Det gjorde vi. Det var efter det flera besök. Och så var det väl lite finansiell stötte, var det inte? Ja. Så vitt jag husker. Jo. Alltså vi är ju väldigt aktiva i... Vi är ju medlemmar av Fransk Pen, begge två. Och vi är ju... Vi står varandra. Det står oss väldigt nära. Det gör vi. Och det är, som sagt, det är imponerande vad de har fått till i de omständigheterna de jobbar nu. Och att de törre gör det. Ja. Och de hade alltså länge fall, ett helt stort hus i mitt inne i Kabul med en stor hage runt hvor de hade poesiopplesninger och hvor de hade ett eget bibliotek och de hade möterum, de hade till och med gästerum. Och de drev verksamhet både i Kabul och i hela landet. Ett litteraturhus. Ja. Mm. Men det gör det inte längre nu. Det är väl, jag tror det är vanskligare nu, men jag tror de är aktiva fremdeles. De ger ut böcker, och de ger författarna royalty. Och du vet, när vi gav ut denna antologin, så var det författare som kom till oss att vi har inte råd att vara med. Och vi sa, råd att vara med? Ja, nej, men vi har inte råd att betala för att vara med i den boken. Författarna där var inte vant till, de var vant med att betala för att få den boken. Så da vi sa det at det er du som får royalty, det trodde ingen sine egne øyne. De stirret på oss, månen med himmelfallene, at de skulle få betalt for å skrive noe. Så var det. Men der var det altså risikabelt å være i Afghanistan, i Kabul, da dere var der. Eller var det ikke det? Ja, det... Altså, du snakker hele tiden som om det... Nei, det var ikke noe farlig, og vi dro dit, men det kreves jo et visst mot her. Nei, jeg vet ikke. Altså, jeg har ikke noen fantasi på å kunne forestille meg hvordan det skal gå med meg. Så, nei, jeg tror aldri jeg har kjent... Jo, jeg har kjent episoder jeg har vært med på som har vært litt farlig. Ja, det har vært farlig. Men, nå kan det være. Ja, det var både i Afghanistan. Altså, jeg bodde en sommer i en flyktningleir i Chitral, som er en dal som ligger i Pakistan, på grensen til Afghanistan oppe nå. Ja. Der min yngre bror var sjef for sykehus der oppe, på vegne av Dansk Afghanistan-komitee. Og da bodde jeg der, bodde hos ham, jeg bodde i denne flyktningleir, og der var det episoder som var noe så ille. Det var det. Men på Penn Missions, ja. Har du vært redd noen gang der? Aldri? Ja.
Men det jag tror jag har varit så sinna. Jag har varit så sinna. Det hjälper inte. Det gör det. Ja, det gör det. Ja. Det gör det. Nej, jag ska inte på att jag har varit rädd. Men jag har varit betänkt, på, inte minst på andres vägnar flera gånger. Det har jag. Det har jag för att jag är... men i Tyrkiet, ja, bort i öst. Men du blir så passet på hela tiden, både i Afghanistan och i Tyrkiet, du har så många vänner. Mm. Och de vet vad du kan göra och inte göra, ikke sant? Och de är alltid runt dig på en måte. Ja. Så du känner att de är som ett skjold. Mm. Så att, nej, jag kan aldrig på sig. Mm. Och detta att komma för internationell Le Pen, är det en beskyttelse i sig själv? Alltså att det vill bli väldigt mycket uppstyr hvis en PEN-delegation skulle bli utsatt för något. Ja, det har det ju varit. Det har varit klart att det var en stor hjälp att vara representerad i PEN. Och det är därför också det är viktigt att ha dessa titlarna som egentligen är något tull. Men alltså, för exempel, nu är jag vicepresident i PEN International och det är jag en och alene för att jag kan slänga den där det vi sitter kort på bordet och där öppnas några dörrar som jag sitter kort på. Så det är en fördel, selvfølgelig är det en fördel. Och Penna har ju en Penna är väldigt markerad i många dessa land. Nu har vi snackat om dina perioder i norsk Penn, svensk Penn, internationella Penn. Och de samsvarar nästan fullständigt med huller i ditt författarskap. Ja, det hvis du ser på årene her, jeg har lista foran meg, så det er en periode som, der det går ganske lang tid, tidlig på 2000-tallet. Ja. Og så er det da en periode til før denne siste boka som heter Av en annen verden, som kom nå i 2015. Mm. Så dette har gått ut over ditt eget forfatterskap, det arbeid du har gjort for andre forfattere. Ja, jeg vet ikke hva du vil si, men for meg så ser det helt åpenbart. Ja. Ja, men det har det absolutt gjort. Det, det finnes jo de som man synes at dette var håpløst at jeg håper med dette her. Ikke bare nærmest familie, men også... Jeg vet for eksempel Jerzy Kerman, som jeg ble kjent med den i Tyrkia. Den tyrkiske storforfatteren. Ja. Han synes at det var bare hull i huet at jeg håper med dette. Sa han det? Ja. Og også Josef Brodsky, den russiske poeten som ble en god venn, han bodde hjemme hos oss en del, for han hadde hjerteproblemer, hadde en lege i Stockholm, da bodde jeg i Stockholm. Og han sa det at du må huske på det og kjenne at de fleste av disse forfattere, de er jævlig dårlige forfattere. Hvorfor bruker de tid på dette her? Og da lo jeg, så sa han, du vet hva Josef, nå må du huske på, da du satt i fengsel, så forsvarte vi deg også. Det likte han dårlig. Det likte han veldig dårlig. Men, han var en god forfatter, han da. Ja, det tror jeg, det tror jeg, synes jeg. Men, nei, men dette her er, jeg husker en som jeg kom veldig nær etter hvert, det var jo Anna Politkovska, den russiske journalisten og forfatteren. Men Anna Politkovska, ja, tror jeg er det reddeste menneske jeg har intervjuet noen gang. Det, så hun hadde en sånn angst i seg som var, og likevel så gjorde hun det stigende som hun gjorde. Vet du hva hun sa til meg? Jeg er fullstendig klar til hun kommer ut og tar liv av meg. Spørsmålet var i Norge. Ja, og det gikk 5 år og så gjorde hun det 2006. Og det russiske politiet var, altså agentene, de var etter henne. De var etter henne. Nei, men jeg tror dette med at man har at man må gjøre noe, det tror jeg på. Men klør de fingrene nå, eller er det nå du skal være bare forfatter? Nei, jeg har sluttet å klø, men jeg er jo innblandet, og jeg er veldig, veldig opptatt av det. Men nå har jeg jo konsentrert meg mest om norsk pen. Ja. For det er de jeg synes gjør den beste jobben. Men det er klart at jeg har jo veldig lyst til å skrive et par bøker til, da, så jeg legger bort pipen, som engelskmenn, nei, franskmennene sier. Så, ja, nei, jeg tror nok at jeg synes at verden ser verre uten å ha gjort så lenge jeg kan huske tilbake.
idag. Det är klart att jag vet också att det är mycket som har blivit mycket bättre, men alltså jag syns världen är farligare och mer utrygg. Jag syns att de auktoritära staterna blir fler. De brukar mer brutala medel. Och jag syns att den så kallt fria världen är delvis är i pilrottna som USA. USA idag är ju, jag menar Putin är för mig bara, nej vad säger jag, Trump. Han är för mig bara en katalysator av hur illa vi står i USA. Han har gjort det säkert länge, han har brakt upp till overflaten. Västeuropa är som vanligt inte enig med sig själv och svaga. Och jag syns deras vilja till att stå upp moralsk och etisk för demokratiet till och med i NATO-landet Tyrkia är bedrövlig, rätt och slett bedrövlig. Att inte tör att slå näven i bordet, att jag är mer upptatt av ja, och det här med laxen och Kina syns jag också är en skam. Jag syns nordmän bör skamma sig över den måten de uppträder. Men allikevel så ser Trump-regeringen och statsministern att det är favoritningsfrihet. Men ett spörsmål i den förbindelse som är ett dilemma tror jag för alla som jobbar med det där, och det kan nog vara en slags sån liten tankeövelse till slut. Alltså, ville du verkligen jobba för att få lös någon som är fängslad för synspunkt som du är himla uenig? Definitivt, ja. Så länge de inte blir propagandera för en eller annan typ av våld. Det menar du? Där går för mig, där går gränsen. Ja, inte helt, det kommer helt an på situationen och vad slags våld det är spörsmål om, men våld ligger sig i terror eller meninger som följer till rasisme och undertryckelse av andra människor. Där tror jag sätter gränsen. Mm. Ja. Men alla andra? Ja. Det ville du ha gått i kriget för att folk har på sig. Ja. Mm. Det är det med Voltaire. En god gång med Voltaire. Men nu ska du skriva om din far. Jag ska skriva om min far. Lycka till med det. Tack så mycket.